Velkommen skal det være. Skål, alle sammen. Så lov, det mulig å ta ned kjoler, prøve kjoler. Det prøverom der borte. Stor dag for meg. Fordi det har vært min drøm om å designe kjoler, sy kjoler og selge kjoler. Den drømmen hadde jeg fra jeg var 6 år gammel, så jeg gikk under i løpet til og med da og slik. Men sånn cirka 6 år gammel, da tenkte jeg at jeg skal bli danser og jeg skal bli designer. Så det har vært mine drømmer i hele mitt liv til nå. Jeg tror det kommer til å være mine drømmer. Dress and now the kind of legs that make heads turn.